Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Informasjon, sjekk beskrivelsen under video. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedeler. Er du interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen.
ikke glem å abonnere. Hvis du likte videoen, skriv til oss I kommentarfeltet. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene I beskrivelsen.